Hei, kjære dere, så nå blir det gjensyn med doen vår. Vi tar på lyset, som dere husker, åpner døren, og så går vi inn på doen vår. Og det viser at nå er dopapir på plass. Ja, som kjent så fikk jeg jo penger nå, og så blir doen her mindre miljøvennlig, kan en si, fordi nå er det dopapir. Så jeg vet ikke, jeg lurer på om det er sånn at når man har mindre penger, så er man faktisk mer miljøvennlig, at da lever man mer miljøvennlig. Og hvis man har litt mer penger, så forurenser man mer fordi man bruker blant annet mye dopapir. Men det går jo også på andre ting, kanskje sånn som vi bruker jo bare kollektivtransport, vi bruker ikke bil, vi har ikke bil. Vi bor i blokk, men hvem vet hva ville skjedd om sånn som meg eller andre som jeg hadde fått mye mer penger. Kanskje vi hadde begynt å ødelegge miljøet. Det vet jeg ikke. Ja, takk for at du så på. Skriv kommentarer, sett like, støtt oss gjerne.